i denne episoden av Dyrepasserne. Rolf Arne forsøker å klø tapiren i søvn. De ekstremt glad i å bli klødd. Løvetamarin Bailey blir alvorlig syk. Nå det som gæren som vi må finne ut av. Og Bliss-kalven får et dramatisk første møte med de andre dyrene på savannen. To dyr som ser like ut kan ha helt forskjellige personligheter. Og dyrenes instinkter kan fort ta overhånd. Derfor er det viktig at dyrepasserne kjenner dyrene godt, og vet når de skal trekke seg unna, og når de kan være tett på. I dyreparken bor det to tapirer, Fernando og Bonito. De er veldig glade i å løpe og svømme. Men det blir det lite av for Fernando om dagen, fordi han har skadet foten. Fernando, han halter veldig på det ene bakbeinet. Så nå skal vi ha en kikk på han. Ligger du på venstre på benkene? Vi skulle hatt litt grann druer eller noe sånn, noen god biter. Tapirene er litt spesielle, og de er alltid litt sånn på vakt. Og hvis ting ikke går helt sin vei, så kan de fort finne på å stikke av gårde, og da løper de kjempefort. Eller de kan bide, og de kan være litt skumle, rett og slett der. Hei, luringer. Klarer du å se på beinet? De er ekstremt glad i å bli klødd. Så det kan vi bruke litt i denne situasjonen her. Sannsynligvis så kan vi klø han litt på bakbeinet også, så vil han kanskje løfte på det. Eller at han legger seg helt ned med bakbeinet opp i været, så kan vi få kikke på det. Det pleier å gå klø helt foran på beina her, så pleier det liksom å strekke beinet ut bak. Nå har vi litt problemer med å få han til å løfte på beinet, og det kan nok være at beinet er vondt. Jeg skal prøve å gi noe beroligende, sånn at han sovner litt. Tapirene er veldig, de er veldig ok å jobbe med når det går rolig og fint, og ting går på sine premisser, men de kan være ganske skumle hvis de blir redde. Så skal vi prøve å gi en litt beroligans i munnen. Vi gir han en sånn liten gelé, så det er litt sånn sovemedisin i den. Tanken er at han skal bli litt trøttere av den, for det er ganske vondt det vi skal gjøre. Han har et ganske dypt kutt bak på foten, og jeg må inn og gjøre rent det såret. Så han blir nødt til å sove veldig godt. På veterinærkontoret har de fått inn en akutt pasient. Det er en fin mann. Det er altså bare lille Bailey-mann som er blitt litt syk. Maria kom i dag og hadde gitt i frokost, alt så greit ut. Og så gikk hun og holdt på litt med de andre dyrene. Og så han lå på bakken og hadde litt sånn anfall og var litt stiv. Så nå er det som er gæren som vi må finne ut av. Han ser veldig trøtt ut. Skal du sove litt, Karl? De må legge Bailey i narkose for å få undersøkt ham ordentlig. Munnen der, da flytter vi igjen. Sånn. Det var bitt litt. Nu får han vätska under huden. När han är syk så är han också uttörkad som regel. Och det är han här. Och då fungerar hela kroppen väldigt dåligt. Och så får han i tillägg något som stillar de kramperna som han har. Mikaela tar flera prover för att finna ut vad detta kan vara. Kan bara få oxygen fortsatt. Tills han vaknar. Då kan jag bara lägga den här helt över den. Så jag tror det är lite blött där. Så jag lägger den
Han kikte på meg just med begge øynene. Nå våkner han. Det var liksom... Titt her, sier han. Jeg tror din lukt er tryggere. Kom, kompis. Jeg slikker seg litt rundt munnen. Gå inn der. Er det bare for å varme i seg inne der? Ja. Varme, og så holde ordentlig overvakning og fuktighet. Vi ger han bara lite tid och vakna till lite, ger vätskan tid och fördela sig i kroppen. Så jag får ju bara övervaka honom igen mediciner i helgen. Ja. I Afrikastalen bor det tre blissbukker, som är någon ganska små och ganska skvettna antiloper. För första gång på många år ska det komma en liten blisskalv. Och födseln är allerede i full gång. Når et dyr blir født på savannen, er det viktig at det kommer seg raskt på beina. Moren vet dette instinktivt, og hun slikker kalven ren og gir han et lite dytt for å hjelpe han på beina. Nå har det skjedd noe veldig gøy nå. Vi har fått en ny kalv, en blissbukk-kalv. Det er veldig mange år siden det har kommet her i dyrparken, så det er utrolig gøy. Det ser ut som at kalven har det veldig bra, og det er viktig. Mor er også veldig fornøyd og passer godt på han. Nå er det bare 5-6 dager til, så skal de ut på savanna. Jeg hadde kanskje håpet han kom et par dager før, for da hadde han vært litt eldre til de skal ut. Sånn, hæ? Du skal få litt ro, du. Hæ? Du kan ro deg litt. Stressa litt nå, så vi får holde oss litt på avstand, gi de litt tid til å bli kjent, eller hva, Birte? Ja, vi gjør det. Nå har vi prøvd en stund med både druer og kos og kløing. Det er tydelig at det beinet her er vondt, så vi er nødt til å få sett på det. Men vi skal se om vi kan få lurt i en lite sprøyte. Uten at han merker så mye til det. Og så forhåpentligvis blir han trøtt, da, sånn at vi får kikke på beinet. Da. Jeg er veldig, for du kan sette deg sprøyte nå uten at, det, uten at han vil reagere. Ja, det kan være. Selv om tapiren er kosete, kan den også være farlig. Jeg vet ikke om jeg vil ha det helt oppe i fjeset, så skal jeg prøve å stikke henne. Til det går videre der. Okay. Skal vi ha noe på denne siden? Ja, det. Det er en skikkelig kutt inn under tåa. Så det er vondt. Der kommer det inn spon og litt sånn graps. I utgangspunktet nå skal vi prøve å gjøre det her helt rent, og så sette noen sting. Såret til Fernando er så dypt og vondt at de må sette lokalbedøvelse før de kan sy. Nå er såret lukket, og det sørger for at det holdes rent inni, så de ikke får alle her sporene sånn opp inn i det såret det har vært redd for. Så hvis dette bare kan holde seg lukket fint, så skal dette gro fint. Ideelt sett så hadde han holdt det i ro, og så kunne vi hatt en bandasje på i en ukes tid. Det hadde vært ideelt for såret, men det får vi ikke til på tapiren. Så han kommer til å ut og løpe med dette, så det er jo en liten fare for at det kan gå opp igjen. Eller bli infeksjon i såret. Så vi får bare følge med han. Bare gå ut.
Her var vi vågen. Ja, han har fått på beina, men det ser ut som han er stødig og fin. Hei, Billy! Ja, hei! Prøveresultaten har ikke gitt noen svar på hva som er galt med Bailey. Tror jeg. Eller jeg tenker du vil ha det, ja. Ja. Rosin var godt. Haha. Han ville kun ha druer i går kveld. Han ville ha rosiner. Ok. Rosiner trumfer druer. Han er litt kvikkere enn han var i går i alle fall. Fortfarande dålig muskelkontroll, men han har varit dåligare också. På söndag hade han väldigt kramper i musklerna liksom. Men det ser kanske lite mer hoppfullt ut idag. Vi må bara följa med på att han har det okej liksom. Nu har du bara att bli frisk alltså. Du har en familj där uppe som trenger det och för att kunna uppdaga tidigt om de andra lövetamarinerna blir syke. Holder Tanja et ekstra øye med familien til Bailey. God morgen! Nå skal jeg inn og prøve å få veid løvetamarinene våre. Vi må rett og slett inn og sjekke at dette er noe som er utelukkende for han, og at ikke de andre har samme bakterien eller hva det måtte være som feiler Bailey. Hei, tøffingen! Mens pappa Bailey er borte, er mamma Lola alene med hele ungeflokken. Har du så fin, babies? I regnskogen i Brasil bor løvetamarinen i grupper. Når hunden får unger, får hun som regel tvillinger, og de er helt avhengige av at hun gir dem mat og bærer dem rundt. Hun slipper heldigvis å ta vare på dem helt alene, fordi faren og resten av flokken gjerne hjelper til. Det betyr også at de yngre tamarinene venter med å få unger selv, til de har lært seg hvordan de skal ta vare på sine yngre søsken. Det ser ut som vi skal få unger på vekt, da. Det er første gang det. Så kult! Ja, var du så flink! Ja, stoler på meg. Ja. Kan du på en gang til? Se om jeg de veier sammen, så trekker jeg fra. Skal vi se. 708. Ja, var du så flink! Men den store utfordringen Lola har hatt, da, det er jo at nå som Bailey ikke er her og kan ta sin del av foreldreansvaret, så har jeg sett at hun har blitt veldig lei av ungene. Så hadde Bailey vært her, så hadde det vært mye enklere for henne. Nei, men du må på vekk da. Flink du er! Hæ? Hå, så flink! Så det viktige nå er jo å holde øye med vekta på alle løvetamarinene, og sjekke at de andre holder seg stabile, at ikke det er noen bakterier eller et eller annet som kommer til å påvirke alle. Hvert år samles dyrepasserne for å se når dyrene slippes ut for sommeren. Hei! Takk for sist! I år har ikke sommeren kommet helt, men det stopper ikke folk fra å samles. Og dyrene gleder seg vel så mye som dyrepasserne. Da er vi klare. Det er sånn at vi slipper å gå i blissantilopene litt før de andre. Og det er fordi at der er den minste, den som nettopp er født. Og det er greit at de får lov å roe seg litt ned før vi tar over de andre. Det er spennende dette her, for dette her det er mange dyr sammen. Unge dyr som ikke har vært sammen med så mange av de andre artene før. Det er alltid spennende å se første gang hvordan de reagerer på hverandre og hvordan de samarbeider. Hei! Thank you.
Dyrene er nysgjerrige på den nye kalven. Men noen av dem er litt for ivrige. Jeg er litt bekymret for den lille der. Sebraene skiller blisskalven fra moren. Skal du se hva som skjer da? Nei. Alle sebraene står så lille blissen. Hvis du kan klare oss å lukke opp så noen kan komme inn igjen. Det ser ut som de har gjort at de tar skikkelig. Hallo, Monika. Hei, hei. Så det, skal vi ta en kikk på Fernando og se hvordan det går med såret? Kommer han her? Jeg vil sjekke tåsene litt, hvis du vil. Det er godt. Det er litt salig her. Det var feil vei nå, er det ikke det? Man løfter nå. Men nei, det er veldig riktig. Det er riktig, ja. Det er jo helt topp. Det er jo fantastisk. Her ser det jo kjempefint ut. Så flott. Se, her er Klaus Mangal, så pleier det jo nok så grei å undersøke. Hvis det er balansen. Det så veldig fint ut. Nå er stingene vekke, og det såret har grodd helt. Så det ser helt flott ut, altså. Helt normalt. Og han har jo ikke noe vondt lenger i det hele tatt, så godt som nytt. Så det er moro. På savannen har den lille blisskalven kommet bort fra moren, og zebraene følger litt for tett på. Nå er hele flott i nettet. Trygve beveger seg ut på savannen for å prøve å få zebraene bort fra blisskalven. Men med dyrene så opphisset, er det ikke ufarlig å gå ut på savannen. Trygve, ikke gå for langt ut når skal jeg være der. Men det kan se ut som Trygve har klart å distrahere zebraene nok til at de trekker seg tilbake. Hvordan ser det ut med kalven da? Nei, det ser greit ut her altså, men det var en god parti å holde inn altså. Ja, men han har roet seg nå. Ja, han har roet seg nå. I dag gikk det litt vilt for seg. Zebraen satt blisspukken på plass. Det gjør de med nye individer, for de er sjefene på savanna, men som regel så varer det bare en dag. Så det er en liten kickstart for den nye, men ting kommer nok til å ordne seg veldig fint nå. Så, og en over. Nå skal vi ta Bailey. Han har blivit så kvikk, så vi skal ta Bailey ned til djungelen. Elin, vil du ta den der, helt nära den där? Tror vi bara flyttar den. Upp! Hoppsa! Nej, sitter du där? Se, vad är det? Ska du ha så? Ja,
Det er ingen hål i den her, eller? Hoppas, hoppas, hoppas. Ikke helt som vi hadde planlagt, nei. Men uansett så gjør vi kassen. Mm. Hei! Yeah. Hallo! Nå har vi han! Yes! Se på Billy. Han er i farta. Han er helt friskvalgt. Ja. Nu krysser vi fingrene at han ikke får noen tilbakefall. Ja. Hei, Lollis! Kan du få mannen din tilbake der? Da ser det ut som Bailey er veldig klar for å komme inn til de andre igjen. Og Lola er veldig klar til å møte henne. Det er veldig deilig å ha Bailey tilbake. Det er jo her han hører hjemme. Han skal jo være pappa og hjelpe mamma og Lola. Nå er jo ungen så stor at han har ikke den der bærejobben lenger. De går jo for seg selv nå. Men han er jo fortsatt pappa, så hvis det er noen som truer ungen, så vil han være på alert når han vil forsvare ungen sin sammen med Lola. Jeg er veldig glad for at dette var sånn det endte. Mens Tamarin-familien har fått pappa Bailey tilbake igjen, og dyrepasseren holder et ekstra øye med en lille bliskalven, kan Fernando endelig fortsette med sine favorittaktiviteter.